Hei, og velkommen til en ny video her på min kanal. Nå har det vært en stund siden sist, og det er rett og slett fordi jeg ikke har visst helt hva jeg skal lage videoer om. Og så har jeg vært syk, men nå er jeg i hvert fall tilbake. Og denne videoen skal handle om TV-aksjonen. Den var jo for en stund siden, 2 uker siden. Og da kan vi egentlig bare starte. TV-aksjonen 2019 gikk til CARES arbeid om å få kvinner i noen av verdens mest sårbare land til å kunne tjene egne penger, bestemme over sin egen kropp og få sin stemme hørt. TV-aksjonen skal gi unge kvinner mulighet til å skape sin egen arbeidsplass, være med i spare- og lånegrupper og også få opplæring til å lede disse gruppene. Da TV-aksjonssendingen var avsluttet på søndagskveld, var det allerede samlet inn 220 millioner kroner som gikk til disse kvinnene. I år var det mange frivillige bøssebærere som gikk, og jeg vil oppfordre enda flere til å være med neste gang. Det er kjempekoselig å gå fra dør til dør, og alle åpner døra med et smil. Jeg håper at flere vil være med neste gang. Så nå kommer det egentlig bare litt videoer fra når vi gikk bøssebærere. Nå har jeg forresten laget en Instagram-konto. Den Instagram-kontoen heter Linnea Bluffen. Akkurat sånn som YouTube-kanalen min her. Så jeg har skrevet det, jeg skriver opp i hjørnet her. Så får dere gå inn på Instagram og følge kontoen min. Tusen takk for at du så på denne videoen.